Jeg skal nå ta oss og gå gjennom oppgave 1626 fra NLA. Denne oppgaven, skal vi se om vi får tatt visningsmålet av, den handler om å finne lengden til vektorer som er gitt som summen av andre vektorer, og å finne vinkel mellom disse vektorene. Da en får vite, det du får vite at AB-vektor, lengden på deg, du får vite vinkel mellom. Du får vite at u og b-vektor, de er gitt ved at u-vektor lik a-vektor pluss 2b-vektor, og at b-vektor lik 3a-vektor minus 4b-vektor. Jeg skal finne skalarproduktet mellom a og b-vektor, a-vektor i andre og b-vektor i andre. I tillegg skal jeg finne skalarproduktet mellom u og b-vektor og vinkel. Men la oss begynne med begynnelsen. La oss finne da skalarproduktet til a, b-vektor, a-vektor i andre og b-vektor i andre. Da så jeg da begynner med, dette begynner med a, b-vektor. Nå har jeg gått ganske rått fram. Jeg bruker at når jeg har to vektorer, skal finne skalarproduktet, så tar jeg lengden multiplisert med vinkel mellom dem. Jeg bruker eksakte verdier, så jeg skriver cosinus 60 1/2. Da får jeg 12, multiplisert med en halv, så lik 6. Neste a-vektor i andre, det er da lengden av a, multiplisert med lengden av a, ganger vinkelen mellom deg, og siden dette er to parallelle vektorer, så er jo vinkelen 0. Det vil si cosinus til 0, så lik 1. Jeg får 3, multiplisert med 3, multiplisert med 1, så lik 9. Tilsvarende verdier for b-vektor i andre, jeg tar lengden, multiplisert med lengden, med vinkelen, og får 4 multiplisert med 4, multiplisert med cosinus 1, så blir 4 multiplisert med 4, multiplisert med 1, så er 16. Så da bruker jeg nå her definisjonen på skalarproduktet for å rekne ut disse. Det neste jeg da skal gjøre, og da skal jeg finne skalarproduktet u multiplisert med vektor. Det første jeg gjør, dette setter opp uttrykket som jeg har fått for u-vektor og v-vektor. Jeg ser at jeg får to parenteser, begge uttrykk med a og b-vektor. Og det jeg da kan gjøre, det er at jeg bruker algebra-reglene og multiplisere ut som det var to helt vanlige parenteser. Første ledd i første parentes multiplisert med første ledd i andre. Første ledd i første parentes multiplisert med andre ledd i andre, og så videre. Da får jeg dette for 3 a-vektor i andre, minus 4 a-vektor multiplisert med b-vektor, pluss 6 a-vektor multiplisert med b-vektor, minus 8 b-vektor i andre. Jeg trekker sammen de to, for at det har vært 3 a-vektor i andre, pluss 2 ab, på grunn av at minus 4 pluss 6 har vært 2, minus b vektor i andre der. Ser jeg her at vektor i andre, det var jo da jeg hadde i a. A-vektor multiplisert med b-vektor hadde jeg også i a, og sammen med b-vektor i andre. Det betyr at de verdiene jeg rekner i a, kan jeg nå sette inn. For a-vektor i andre setter jeg 9. For skalarproduktet a og b, 6. For b-vektor i andre, 16. Ta og rekne det ut, og få minus 89. Så det er viktig å huske da på at når jeg har uttrykk for to vektorer gitt med andre, så bruker jeg rett og slett algebra-reglene. Så skal vi da finne vinkel mellom u og v-vektor. Disse vil jo ikke være parallelle. Og grunnen til at jeg kan si det, det er jo da at de ikke har samme på sitt parentese. Jeg kan ikke faktorisere denne eller den uttrykk med den andre. Så jeg vet at de ikke er parallelle, og da må jeg finne vinkelen. Det første jeg gjør da, det er at jeg faktisk rekner ut lengden av u-vektor ved vektor. Jeg bruker da at lengden, det er lik uttrykket oppe i de andre, og tar rot av det. Begynner med å ta parentesrekning her, bruker første kvadratsetning, og får a i andre pluss det doble av
A multiplisert med 2B, så blir det 4AB-vektor, pluss 4B-vektor i andre. Disse har jeg regnet ut, så jeg setter inn verdiene for det, og får roten av 97. Ikke akkurat et pent tall, men jeg beholdt det i stedet for å bruke desimaltall på kalkulator. Jeg gjør tilsvarende for V-vektor. Jeg setter inn uttrykket for V-vektor, tar det i andre, bruker andre kvadratsetning, til å rekne ut parentesene. Etter jeg har rekne ut parentesen, sitter jeg inn for A-vektor i andre, skalarprodukt av A-B-V, og B-vektor i andre. Jeg får da 81 minus 24 multiplisert med 6 pluss 16 multiplisert med 16, så jeg da er lik. Rote av 193. Og igjen, jeg venter med å ta desimaltall før det er klart. Nå er jeg faktisk klar til å finne vinklene mellom vektorene. For hvis jeg bruker definisjonen av skalarprodukt og ser litt på det, så jeg at i B så rekner jeg ut skalarproduktet, hva det var. Her har jeg lengden av vektorene, de har jeg klart å rekne ut. Og det eneste ukjente da her, det er faktisk vinkelen. Snur, lager et uttrykk for vinkelen, at kosinus til vinkel mellom u og v-vektor, det er lik skalarproduktet av u og v-vektor over produktet av lengden av deg. Så sier jeg at vinkelen, det er kosinus invers til dette uttrykket. Altså, jeg setter inn kosinus invers til dette uttrykket her. Jeg setter inn minus 89 for skalarproduktet som jeg da har regnet ut. Jeg setter inn lengden av de to vektorene og tar dette på ett tastetrykk på kalkulatoren, husker invers og får vinkel ut. Dette her ligger jo i andre kvadrant på grunn av at jeg da har en negativ kosinusverdi. Så hva skal vi gjøre når jeg skal finne vinkel mellom to vektorer? Jeg går over til hovedoversiktet. Ja. Det første jeg da gjør, det er at jeg faktisk da begynner med å rekne ut lengden av de oppgitte vektorene. Det er vektoren som jeg fikk oppgitt her i uttrykket. Så finner jeg skalarprodukter til deg. Og da har jeg bare en ukjent igjen, og da er vinkel. Hun kan bruke definisjonen av skalarproduktet til å bestemme hva vinkelen er.